Vi skal nå se på hvordan vi regner ut arealet av et parallellogram. Parallellogram, det er en firkant der to og to sider er parallelle. Den siden der og den siden her er parallelle. Det betyr at de går i samme retning. Og disse to her er også parallelle. Vi husker at areal er størrelsen på en flate, og det finner vi ved å dekke flaten med like store kvadrater. Problemet her nå, utfordringen vår nå, er at vinklene her i hjørnene er sånn at det blir vanskelig å dekke dette med kvadrater. La oss se på et rektangel. Her husker vi at det er lettere å finne ut arealet, fordi at vi kan ta lengden og høyden og gange disse, så har vi arealet. Areal er lik lengde gange høyde. La oss se på et trapes igjen. Her har vi trapeset. Det vi ønsker her er å lage dette her til, eller det vi kunne tenke oss er at vi hadde et rektangel. La oss se om vi kan gjøre noe med det. La oss si at vi tar finner høyden her. Så ser vi at høyden, den blå streken her, er avstanden mellom disse to linjene på toppen og i bunnen her. Da har vi fått en trekant på siden her, og det vi kan gjøre er å ta de sidene i den trekanten og kopiere den bort på andre siden. Se om vi får til det. Det blir ikke helt nøyaktig, men der er den, og der er den. Det vi kan gjøre da er å si at hvis vi flytter flytter det området her bort der, så har vi området like stort, men vi har flyttet den trekanten som står på siden bort her borte. Og da ser vi at vi har fått et rektangel som har lengde og høyde. Og da kan vi gjøre sånn som vi gjorde med rektangelet. Vi kan ta lengden og høyden og regne ut arealet. Så arealet er lik lengden gange høyden. Så vi går tilbake igjen til parallellogrammet vårt. Så er det at det vi gjorde var å ta en høyden her. Og da har vi lengden gange høyden. Så arealet er altså da A. Arealet A er lik lengden gange høyden. Så høyden her er ikke den som går på skrå ned, men den som går rett ned. Så dette var en veldig kort leksjon i hvordan man regner ut arealet av et parallellogram. Lykke til!